Jeg synes det veldig tungt, men samtidig er det også veldig fint. Fordi at jeg får et bilde over ting som jeg har forestilt meg nå i snart 12 år. Jeg hadde et mentalt bilde over det, så det er veldig fint å komme hit og få satt blikket på de tingene som jeg har lurt på. Ja, på en måte få litt avslutning på ting. Så det har vært veldig fint. Men det er jo klart, man blir jo mentalt veldig utslitt når du i tillegg er med på alt annet som foregår her. Nei, jeg har jo en kompis da, min beste kompis, som omkommer på Utøya. Og da har jeg jo blitt fortalt både av familien hans og lillebroren da, spesielt, om hva som skjedde med han da, og hvordan ting har foregått. Så jeg har jo alltid hatt et lite sånn mentalt bilde over hendelsesforløpet hans den dagen da. Og da har det jo vært veldig fint nå å komme og sett liksom, alt jeg har blitt fortalt, fått sett hvordan det var. Så det er jo mange sånne ting som har satt litt trøkk i meg. Det er egentlig veldig fint å få komme hit og se, tenker jeg, for min egen del da. Og så er det jo veldig fint det de har gjort med Hegnhuset for eksempel. Veldig fint hvordan de har rammet inn det gamle delen av kafébygget. Veldig sterkt å gå inn der og se. Og så føler jeg de har gjort det på en veldig fin måte. Altså de har tatt vare på de viktige tingene der. Du ser gress ennå i trappa der, og du ser liksom, doene det står urørt liksom. Så det er veldig, det viser som at det er mye tanke bak det, og veldig mye respekt overfor da de overlevende og de drepte da. For mine elever så, som sagt, de kjenner jo både meg og de kjenner broren til Simon da, som ble drept her. For han har jo også vært læreren deres. Og da, vanligvis kan være litt sånn tøff i trynet da, men når de kommer hit så blir de fort veldig sånn paff. Og du ser, noen av dem klarte jo ikke å holde tårene tilbake, for eksempel når vi gikk på kjærlighetsstien. Så det var jo litt godt for meg å se det. At de ser alvoret. Det kan være vanskelig for en lærer å ta opp temaer som føles veldig nært, da. Sånn som 22. juli. Men at det finnes måter å ta opp dette som også kan skape en god relasjon med elevene, og skape også mer engasjement hos elevene, for en del av disse temaene knyttet til demokrati og deltakelse kan virke så fjernt. Da. Men når du har en lærer som selv er berørt av en hendelse som virkelig satt et støkk i demokratiet vårt, så kan det bidra til at elevene opplever eller får et engasjement som kanskje ikke ville vært der når man bare leser om noe i en lærebok. Den forskningen vi baserer oss mest på er jo forskning fra OsloMet, som handler om hvordan styrke ungdomspolitisk mestringstro. Og liksom, troen på at du kan delta i samfunnet, troen på at du har liksom, det som skal til da, for å engasjere deg i demokratiet. Vi arrangerer jo årlig lærekurs for lærere som er berørt av 22. juli. Og et spørsmål vi ofte får er jo om hvor mye skal jeg dele av min historie. Det vi kan gjøre er jo å gi noen knagger og måter å være bevisst rundt dette på. Men til syvende og sist så er det også opp til deg selv som lærer. Hvor mye du føler du vil dele. Og der anbefaler vi også å samarbeide med kollegaer. Vi har jo noen tilfeller hørt om lærere fordi de er direkte berørt av 22. juli, så blir de også ansvarlig for 22. juli-undervisningen på skolen. Og hvor en del lærere også opplever det som litt problematisk. Så det finnes ikke sånn klare svar på hvordan man kan gjøre dette, men det å skape arenaer her, da, hvor vi kan trygge lærere i den situasjonen, det er viktig for oss. De spurte jo selvfølgelig hvorfor du som er samfunnsfaglæreren vår, hvorfor har ikke du dette temaet med oss? Hvorfor er vi sammen med en annen lærer? Og da var jeg jo helt ærlig og sa det at altså, jeg er berørt av temaet, og per nå så klarer jeg ikke å gå gjennom det liksom, med dere uten at det blir for tungt. Og ofte så var det jo veldig en god respons på det liksom, og vi skjønner og skulle liksom slå ring rundt meg og alt det her.
Og så gikk det nå tilbake til vanlig hverdag etter det. Men man merker jo fra den gangen man sier det til en elev første gang at man pårørt av det, så endrer de jo litt i måten man både prater rundt meg for eksempel, eller om tema i gangene på skolen. Man ser det, man blir litt mer påpasselig. Jeg tror de redd for å si noe feil, rett og slett. Og det jo, altså det er jo bra de ikke har lyst til å krenke eller å si noe dumt, men samtidig så vil man jo ikke kue ytringsfriheten deres. De må jo få lov til å ytre sin mening, og så må man heller diskutere litt rundt det. Og ta det på ordentlig måte da. For det er jo læring i seg selv det også. Nå begynner det å gå ganske fint. Nå har jeg jo vært lærer i snart 7 år da. Så de første årene var det jo veldig vanskelig. Og da fikk jeg jo noen andre lærere da, til å undervise om temaet når jeg hadde det. Fordi at det satt så ferskt i meg ennå, at jeg klarte liksom ikke å gå så mye inn på det. Men nå i ettertid så blir det blir jo lettere og lettere for hver gang når man prater om det. Det er jo klisjé, men jo mer du prater om det, jo lettere blir det. Så jeg føler jo nå som, både som samfunnsfaglærer og pårørende da, så kjenner jeg jo at det er veldig fint tema å jobbe med. Fordi at det blir såpass lett for meg å skape engasjement blant elevene når det blir så nært meg. De husker jo ikke for eksempel hvor de var når dette skjedde, sånn som vi gjorde. Og da er det jo ekstra viktig å lære om det, og fortelle bakgrunn, hvorfor skjedde det, hva var det som påvirket, og for at det ikke skal skje igjen da. Og det er jo litt vanskelig for elevene å skjønne i starten, men så etter hvert som man bryter ned ting som ensomhet, ikke sant, hvor farlig det kan være for det å bli holdt utenfor. Og da begynner du ser at tankeprosessen begynner hos elevene. At på en måte, de tar det innover seg og begynner å skjønne litt. Og ofte når vi har de undervisningstimene, så ser vi jo etter timen da, at det er de jo med en gang. Hvorfor vil du være med og gjøre noe i friminuttet til de som de kanskje nesten aldri har pratet med? Så det går inn på dem, og så er det jo å få det til å være i varig endring da, som er det vanskelige. Men det er jo vår jobb da, å prøve å hindre utenforskap og alt det som hører med. Vi prøvde jo, vi lærerne, å sette i dette opplegget da. Og det var jo veldig artig å se at noen av tingene så mestrer ikke vi heller med en gang. Så tenker jeg, hvis ikke vi klarer det nå med en gang, så ser vi jo hvor dette må jobbes inn med elevene også. Det er ikke noe sånn at vi kan vente at dette er en quick fix, og så kan de det første gang vi skal prøve det. Så det var veldig, veldig gøy å se. Lærere får av oss ganske konkrete verktøy til hvordan de skal håndtere kontroversielle temaer, hvordan de skal håndtere sensitive temaer. Og vi skaper arenaer hvor de også får utveksle erfaringer med andre lærere, som vi ser er utrolig viktig i en veldig travel lærerhverdag. Politisk mestringstro er viktig fordi demokratiet er avhengig av at vi alle engasjerer oss. Vi kan ikke ta demokrati for gitt, og barn og unge må ha tillit til at de kan delta, og tillit til at det er mulig å gjøre en forskjell i samfunnet vårt. Lærerens rolle er i stor grad å lage grunnlaget da, for at elevene kan få styrket politisk mestringstro. Og det er en fordel, ser vi, at lærere tar også med seg sitt eget engasjement og sitt eget verdigrunnlag inn i undervisningen. Jeg synes det er nesten helt umulig når det er så nært. Da er det vanskelig liksom, å være lærer kontra å være privatperson. Det går så inn i hverandre at man må bare prøve å stå seg gjennom det på en fin måte uten at det ene blir for sterkt overfor det andre. Liksom. At man skal stå der som lærer og være helt liksom, kald i følelsene. Ikke, liksom. Jeg prøvde jo det i starten, men det funket hverken for meg eller for elevene. Det ble så kunstig. Så det ble jo mye bedre, både undervisningsopplegg og relasjonen meg og elevene ble jo mye bedre når jeg kunne gjøre litt av blanding mellom begge deler.
Være litt privatperson og være litt lærer og litt sånn. De spurte jo for eksempel meg nå, når vi skal tilbake, om jeg har lyst til å fortelle altså nye 8. klassen da, om min historie om dette. Så det er jo åpenbart at de bryr seg. Og det er veldig fint. Så det varmer. Ja, den tyngden det gir å være her, er jo helt annerledes enn det å kunne sitte hjemme oppe i Harstad liksom, og fortelle om Utøya og bare se på et kart, ja der er det, og vise litt peke, dit gikk han Simon da, og der er teltplassen, her er hovedhuset, og der er bakken. Så det var liksom, de også nå, vi har jo sett bilder for eksempel når de står i den talerstolen i bakken og prater til politikere. Og de bare, den store bakken, og mange for 500 folk som sitter der, og så når vi kom hit, så bare, oi, det var liten plass. Så det var gøy å se reaksjonene deres på mye. Og så synes jo de også de hadde veldig mange spørsmål rundt disse nye byggene her, for eksempel, sto de i 2011, eller hva er det som er nytt, hva er det som var her, og veldig sånn. Så de er jo veldig nysgjerrige. Det er veldig fint for meg å se at de engasjerer seg så mye i et tema som betyr så mye for meg. Og det varmer lærerhjertet, for å si det sånn. Ja. Jeg tenker at et viktig utgangspunkt for undervisning om 22. juli og demokratisk medborgerskap er å ta elevenes stemme på alvor. Vi opplever at elever er veldig interessert i 22. juli-tematikken. Det er noe de kanskje har hørt om, sett noe om på nyhetene, men det å ta det temaet inn i klasserommet i et godt planlagt opplegg, det tenker vi er viktig. Ja, vi er jo i stadig endring i norsk skole da. Det skal jo nye læreplaner, nye lærerverk, og så er jo stort sett skolene veldig sånn restriktive i å kjøpe nye lærerverk. Men så klarte jeg nå å få igjennom at vi måtte få nytt lærerverk i samfunnsfag for å ha blitt såpass gammelt. Så fikk vi jo tilsendt en bok. Det var Arena fra Askøy, og så fikk jeg beskjed, bla gjennom den, se, er det bra, er det noe vi har lyst til å bestille? Og da så jeg jo med en gang at det er jo et eget kapittel om 22. juli da. Og det var jo veldig fint å se. Og så når jeg blar opp på de sidene da, så var det jo det første som slo meg da, der var jo bildet av Simon. Så fortsatte jeg å bla, og da var det jo totalt 5 bilder da, i det kapitlet av han. Og det var jo mye av de bildene som beskrev veldig godt han som person da, både på talerstolen, på fylkestinget, på fotballbanen her nede på Utøya. Så det var jo veldig fint å se. Det var jo veldig tungt. Jeg ble jo satt helt ut da når jeg plutselig så det. For det har jo aldri falt meg inn å tenke at det kunne være en mulighet. Så det var jo veldig, tårene begynte jo å renne med en gang da jeg så det. Men så var det jo etterpå veldig fint å tenke at dette gjør det jo veldig mye lettere for meg å aldri glemme. Når jeg kan se dette hver gang jeg skal undervise i det, så kan jeg se bildene i boka. Det er liksom for evig. Så det var veldig, veldig fint og emosjonelt.